Here we go. Hello everybody. Hi alle sammen. Nå vi her hos Sivi. Så det var jeg og Lara og Sivi her igjen. Så nå har vi bestemt at vi skal lage sushi. Det noen ingredienser som vi trenger på å lage sushi. Yes. Here we go. Det travesti. Og det jo avokado og agurk. Og så vi har sånne sesamfrø for å bare pynte maki sushi og innbakt skampi. Og vi har også sushi-ris her. Og så her har vi kjøpt hvor man kaller det. Rolig mat da. Yeah, okay. It's a rolling mat, sushi bamboo. Yeah, saitaku, saitaku, simply Japanese. All right, and then we get, okay, also, we shopped some grown, what color did we get, Lara? Seaweed. Yeah, seaweed. Yes, that's going to be getting maki. So they have some example builder. Yeah, can you see? Det bildet er maki sushi, ok? Roasted seaweed. Vi kjøpte to forskjellige farger, faktisk. Vi har grønn og svart. Ok, den svart sushi, og så grønne sushi. Ok, det er til. Og så her. Her så Lara lager sånn innbakt skampi her. Se det. Kan du fortelle hva har du gjort første gangen? Først vi kjøpte sånn det, hva heter det? Tempura butter. Ja, tempura butter. Så blender vi med vann. Ja, med vann. Og butter. Og butter, ja. Og så har vi litt krydder i, siden batteren ikke har krydder fra før. Da må de blande med litt salt og pepper og noe. Vi bare bruker den. Håper det smaker. Da kan du bare bruke sånn vanlig risen da, så det er ikke farlig. Avocado and cucumber agurk. Ok, nå vi skal begynne å rulle. Ok, så vi må se. Gjør det sånn. Ja, ja. Sånn, du skal bare gjøre det sånn. Bare rolig som er noe.